Sånn. Ja, det er en flere enn vanlig med Leandro Fernandes på trening og i gang. Og kan du friste supporterne med om han? Han er en god fotballspiller. Han er ung, elsker fotball, elsker å spille fotball. Og kommer inn i en gjeng som også er det. Så han byr på seg selv og er oppegående og fin gutt. Så det blir bra. Mm. Og kan jeg vente han den kommende sesongen? Nei, nå har han hatt en måned bare med sånn rent fysisk trening. Ikke spilt mye fotball, så vi skal bygge han langsomt og sikkert inn, sånn at vi holder han i trening. Mm. Litt sammen som Diallo. Så er en mann som kan bekle, han kan bekle sentralt, han kan være indre løper, han kan være kant. Er en mann med ferdigheter, han har blikk for de rundt seg, og han har ferdigheter og fart til å klare seg alene. Så det blir veldig, veldig spennende å se. Ja, han viser jo litt, av hva han har å by på trening her. Ja da, og nå spiller vi jo på ekstremt små områder for å få ekstra høyt tempo, men han kan spille fotball. Mm. Men du har jo sagt tidligere at dette er en dere har siklet etter lenge. Kan du fortelle litt om prosessen rundt å få han til Grimstad og Jerv? Ja, det er egentlig ganske morsomt. Vi sitter en av flere kvelder på kontoret og går gjennom de systemene vi har. Og så får Mr. Reidar Berg får en mail, som egentlig går felles til klubben. De sender mail til de mailadressene de finner. Mm. Så er det en agent som ikke har hatt noe med å gjøre før, som er svensk, men som er i agentselskapet, eller jobber sammen med agenten til Braut Haaland, som er en av verdens største. Ja, så vi har hatt dialog der kanskje i 4-5 uker, ja. Hvor egentlig sånn økonomisk den biten der ble vi ganske raskt enige i. Og så gikk det bare på, det var flere beilere ute. Og så handlet det om å få solgt dette inn, så vi hadde en lang prat med han og broren og agenten. Hvor han har vært litt rundt omkring og ikke fått nok spilletid. Kanskje gått til litt for store klubber i forhold til å være ung og lovende. Mm. Da er nåløyet ekstremt lite. Mm. Så vi håper jo nå, det som tenner han er på en måte den muligheten til å spille 90 minutter og få mye bedre statistikk på det. Mm. Og da vil han utvikle seg helt automatisk, og med de ferdighetene han har i tillegg, kombinasjonen av det vil bli veldig bra. Mm. Og det gjør for oss veldig spennende, i forhold til at han har skrevet en 3-årskontrakt. Og hvis vi får han på det nivået som han er nå, og utvikler seg videre sammen med laget her, så kan alt skje. Mm. Det er vel en såkalt gullkalv dere har fått tag i? Ja, vi håper det. Så er det fotball, du vet jo aldri. Men vi skal holde han frisk, vi skal holde han i trening, og sette han opp på banen som gjør at han bidrar både for oss og selvfølgelig også for sin egen utvikling, så tror jeg det blir bra. Mm. Og i de miljøene og klubbene som han har vært i tidligere, så regner jeg med at treningsrutiner og sånn, det bør han vel kanskje ha inne? Ja da, han vet hva som skal til. Mm. Så er det opp til oss å pushe han at han ikke slippes ned på. Mm. I forhold til at han er en litt mindre klubb nå. Men jeg tror at selv om vi er en mindre klubb, så er vi kanskje en riktigere klubb. Mm. Og så skal vi sammen stakke ut den planen skal til for at han skal komme til neste nivå. Mm. Og ellers, er det ting som skjer i kulissene fortsatt regner med? Ja, nå var Felix med. Felix har jobbet fantastisk godt nå i 3 uker. Mm. Kanskje han som har hatt mest mengde og mest trening av alle. Og får han orden på tåen sin. Nå har de fått greie på alt dette her som jeg var gærlig der. Så tror jeg at Felix har kunnet bidra veldig mye også. Mm. Så godt å få han på trening. Jonna er så vidt begynt å bevege seg. Mm. Litt ettervirkning av korona, så vi må ta steg for steg. Mm. Så begynner vi å få litt mer antall på trening og bli enda gøyere på trening. Ikke sant? Enda ha enda mer innhold på trening, så blir det bra. Mm. Og Sandefjord på lørdag, det er vel kanskje den første målestokken. Hvordan blir dagen inn mot den kampen? Og
Hvor mye betyr den kampen? I morgen blir det litt sånn i forhold til hvordan vi skal se ut, både offensivt og defensivt, og være tydelig på det. Og så får vi se kampen, så er det alltid sånn om vinteren. Det har vært gøy å vunne en kamp, men også få en på trynet, en skikkelig på trynet, sånn at alle på en måte må virkelig gå seg selv, og vi må opp med farten hver dag på trening, så kan man bruke det til det også. Så vi gleder oss til kampen, gleder oss veldig til kampen, og gleder oss å møte litt elitserielag.